Hei og velkommen til OSTEPERLER og mitt kjøkken. I dag har jeg lyst til å prate om Roquefort. Roquefort en veldig kjent ost, veldig alminnelig tilgjengelig i Norge. Så den kan du få på supermarkedet, du får til og med på billige kjedene, tenker jeg. En gammel ost også. I Roquefort vil de jo ha det til at den ble omtalt av Pliny den eldre i år 79. Det har vel forskningen vist at den ikke ble. At det var blåmuggost generelt. Eller så på den tiden i romertida og sånne ting, så var ikke blåmugg noe som ble satt pris på. Det var regnet som en feil i osten, men det skjedde bare. Ellers så er jo blåmugg omtalt, eller blåmuggost omtalt i en historie av Notker-stammeren som reiste rundt og skrev ned samtidshistorie. Og han beskriver Karl den Store levde fra 742 til 814, kan det stemme? Han var på vei til slottet sitt i Aix-en-Chapelle, eller det som heter Aachen i dag, helt i Vest-Tyskland. Og så kom han da på tur fredag til en biskop. Det var naturlig for han å overnatte hos en biskop, hos en geistlig. Men på fredag så var ikke det mulig å servere kjøtt. Det var inne i landet, og biskopen måtte ha hatt beskjed dagen før, hvis han skulle servert fisk, og Karl den Store kom overraskende. Så da serverte han det han hadde, og det var ost. Og det var en blåmuggost. Biskopen stod der jo og for å gå Karl den Store til hånde hvis han trengte det, og så at han pillet ut all blåmuggen i osten. Så han var freden nok til å spørre hvorfor han gjorde det, for det var nemlig det beste. Så Karl den Store tok mot til seg og smakte, og var enig at det var veldig godt. Hvorpå han da bestilte to kjære laster i året med denne osten her da. Så sier jo biskopen at det kan han jo ikke garantere, for han vet ikke om osten er blå inni før han har delt den. Og da sier Karl den Store litt indignert, så del den i to da, før du sender den, slik at jeg vet at det er blåmuggost jeg får. Så sann var det, og fra det tidspunkt begynte blåmuggost å bli litt attraktivt da. Men fremdeles hadde ikke de helt kontroll på prosessen. Og der er en liten historie fra England som gjelder Cheshire Blue, der man sier at Cheshire Blue is not made, it happens. Og sånn var det i blåmuggostens spede begynnelse. Den er hvit, og det er den fordi at det er en sauemelksost, og den kan kun lages av sauemelk, og den kan kun lages av melk fra sauen Lacon i et område i Sør-Frankrike, Aveyron. Og akkurat melka kan de ta fra et bra stort område der, men for at det skal være en roquefort, så må den modnes i grottene i Roquefort sur Soulson. Vanskelig navn. Og der må den modnes i 3 måneder. Akkurat denne osten her er fra en produsent som heter Vernier. Det er en av de små produsentene som har ei grotte. Ellers så er den store produsenten som heter Société, eikt av verdens største meierikonsern som heter Lactalis, og de står for 60% av Roquefort-produksjonen. Så de 5 andre produsentene, de står da for 40%. Så Roquefort er jo kjent for å være salt. Så du kan se, så er den her ganske sånn mjuk, fuktig, kremete. Har veldig fin og tett sånn muggsetting. Um,
veldig salt, veldig markert saltsmak og veldig markert syre. Fantastisk godt. Den er jo så mjuk at den er smørbar på et stykke godt brød, eller kanskje saltfritt kjeks, vil det her fungere veldig bra. Og et glass sauternes. Sauternes er jo den klassiske kombinasjonen med roquefort. Men det finnes jo andre søte viner som det går an å bruke, for all del. Men det er liksom roquefort og sauternes som er første prioritet da, i kombinasjon. Så prøv det. Velbekomme.